Takk for det, president. Også mitt spørsmål går til finansministeren. Som finansministeren kjent med, så Høyre opptatt av et enklere Norge for alle innbyggerne. Og for mange, så i dag så trenger man advokat og revisor for å betale korrekte skatter og avgifter. Arveavgiften et godt eksempel på det, president. Mange ressurssterke mennesker i Norge bruker i dag nettopp advokater og revisorer for å sikre et lavest mulig arveavgiftsgrunnlag. Fordi de vet om de lurer grepene som ikke alle folk vet om. Og det kanskje ikke så rart, fordi regjeringen bruker i dag 50 millioner kroner på å ansette byråkrater som kun har som oppgave å innhente arveavgift fra befolkningen. Høyre mener disse byråkratene kunne vært frigjort til helt andre oppgaver, president. Fordi Høyre vet at arveavgiften betyr svært mye for de som rammes, men svært lite for staten. Den store verdiøkningen på bolig og eiendom har gjort arveavgiften tyngre å betale for veldig mange. Hytteeiendommer som gjerne ble bygget rett før krigen, for moderate priser koster i dag svært mye. Og for at vanlige folk skal kunne ha mulighet til å ha hytter ved sjøen eller på fjellet, så arv ofte den eneste muligheten. Men ikke alle har råd til å overta, president. For resultatet at barndomshjem og familiehytter blir lagt ut for salg fordi vanlige folk ikke har råd til å betale arveavgift på toppen av det andre. Barneminner om bading, krabbefisking i skjærgården, skigåing i fjellet rett fra hytta blir tatt vekk fra veldig mange mennesker. Fordi plutselig betaler man hundrevis av tusen til regjeringen for en hytte som familien alltid har disponert, president. Arveavgiften urettferdig, og Høyre vil fjerne hele arveavgiften. President, ser statsråden at regjeringen har lagt et system som gir fordeler til de som har mest ressurser i landet, til å bruke advokater, revisorer, til å planlegge et arveoppgjør lengst mulig frem i tid for å få lavest mulig takst, mens i stedet for det hadde vært enklere og mer rettferdig for alle å fjerne en skatt og en avgift som veldig få. Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, jeg tror vi fort kan bli enige om at det viktig å gjøre det en kan for å få et enklere Norge på mange områder. Regjeringen jobber med det, særlig i et arbeid mellom Næringsdepartementet og Finansdepartementet og andre interessante og involverte departement. Og vi tar sikte på etter hvert å legge fram forslag som skal bety forenklinger både for enkeltmennesker og ikke minst for bedrifter. Gjennomføringen av en noe mer lavere revisjonsplikt, for å si det slik, jo et tiltak på at det nødvendig og viktig å jobbe med forenklingsspørsmål. Så vil jeg også si, ærede president, at i internasjonale sammenhenger så står for eksempel det norske skattesystemet seg bra når det gjelder enkelthet og det å på en måte påføre for eksempel næringslivet mindre ressursbruk på skattesystemet enn i mange andre land. Derimot det andre deler av skatte- og avgiftssystemet som mer komplisert. Merverdiavgiftssystemet for eksempel komplisert, og det viktig å ha et vakent øye på det hele veien. Når det gjelder arveavgiften, så gjorde jo denne regjeringen endringer i arveavgiften, både ved å sette ned satsen når det gjaldt arv i rett nedadgående rekke, samtidig som vi nå økte bottenfradraget betydelig til det som i dag på 470 000 kroner for hver foreldre, for å si det slik, ved arv. Det eksempler på at vi også mener at arveavgiften en utfordring. Samtidig så bidrar arveavgiften både til inntekter til fellesskapet og til fordelingspolitikken, men arveavgift som andre deler av skattesystemet blir jo vurdert løpende, og eventuelle forslag blir lagt fram i forbindelse med statsbudsjettet, ærede president. Kambe til oppfølging. Ja, president. Det ganske ironisk at i en tid der landet skriker på arbeidskraft, på produktivitet, så bruker altså staten 50 millioner kroner på å ansette byråkrater som skal ivareta innhenting av en avgift, som har begrenset effekt for staten, men store konsekvenser for de familiene det gjelder, president. Hvis du har et ektepar hvor mannen sykepleier og kona lærer, som veldig mange kanskje i en sånn situasjon, og har hus, bil, 2 studielån, barn i barnehage og SFO, så har man ganske store kostnader, president. Og når man da skal ha muligheten til å arve et landsted som gjerne flere generasjoner av familien har hatt, så det veldig mange som mister den, president, uavhengig om hva brunnfradraget
For dette blir for mye I tillegg til eiendomsskatt, formuesskatt, økt ligningsverdi på hytter, som finansministeren har økt, hytteskatt som finansministeren har innført, at totalen gjør at det blir bare de mest ressurssterke som har råd til å overta. Og når I tillegg man har lagt et system hvor de mest ressurssterke som har råd til å betale advokater og revisorer, så blir det verre. Statsråd Johnsen. Det ingen hemmelighet at det uenighet mellom Høyre og Arbeiderpartiet og den rød-grønne regjeringen på deler av skatte- og avgiftspolitikken. Det gjelder både hva slags skatter og avgifter du skal ilegge, og nivået. Det må en leve med, og det på en måte slik politikken Så, som jeg var inne på I mitt tidligere svar, så det jo slik at regjeringen også har innsett at det visse utfordringer med arveavgiften. Det var jo bakgrunn for de endringer som regjeringen foreslo, og som ble vedtatt I Stortinget. Men samtidig så må en også ha med seg at arveavgift og andre skatter og avgifter viktig for å skaffe inntekter til viktige fellesskapsoppgaver på mange områder. Men denne regjeringen jo slik skrudd I hopet, så slik også I tankegangen at vi ser jo på hva slags virkninger skatte- og avgiftssystemet har på ulike områder, og det betyr også at arveavgiften en del av den totalvurderingen som regjeringen gjør når en lager et skatteopplegg for det budsjettåret som kommer, og vi skal nå snart ta fatt på budsjettåret 2013,